Ja, jeg må kanskje gjøre en sminkevideo som jeg på en måte ikke lovt, men som det mange andre har forventninger til. Så her kommer en kjapp video. Så når du skal sminke deg, selvfølgelig å få fram fargen på kinnene. Kanskje få litt lips og litt sånn øyne over her. Derfor bruker jeg blusher fra Hennes & Mauritz, for den såpass fin. Og så bare stryker du litt over sånn. Gjerne, hvis du vil være litt ekstra søt, så kan du alltid ta ut på nesa. Litt i panna. Bare for å vise at du lever. Så denne pennen, som også veldig greit å bruke. Den bruker jeg selvfølgelig til å ta øynene. Sånn. Jeg skal bruke Super Extra Lash, for det så bra for øyevippene. Selvfølgelig ikke en sminkevideo uten dette verktøy her. Jeg tar det bare veldig enkelt og tar jævlig nærme øyet ditt. Og så klemmer det bare. Jeg bommet. Nå skummelt i det hele tatt å ta et verktøy så nærme. Så fremhever dette veldig øyevippene mine. Ganske fin måte. Mye finere allerede. Ser ikke forskjellig. Neste at vi har en penn med en kost. Som skal sikkert bruke til å ta øynbryna. Og det andre. Og kanskje litt barte. Klarer du? Framheve under her. Fordi hvis du får litt sånn brunt under her, så ser det veldig rocka ut, for da ser det som det har vært en vinternatt ute før. Og da vet du, hvis du står og drikker en pils, så kommer folk til å tenke seg, han der, han har gjort det her før. Selvfølgelig, siden jeg bor i Oslo, så har man ikke gått utenom å se noen øya. Jeg vet jo at alle som er på øya går med rød leppestift. Det er det ultimate. Hvis du har lyst til å bli en festivaljente, så må du gå med rød leppestift. Sånn er det bare. Det er som å... Er jorda rund? Ja. Går man med rødbilsift på festival? Ha, fuck yeah. Det på leppene. Oi! Ikke for usikkert ut, men jeg likte det faktisk litt. Det var veldig knæsj. Fikk veldig fin smil. Hvis du vil å være kreativ, så kan du selvfølgelig ta litt på skinnene. Og... Før du tenker noe, nei, Lasse, du må ikke bare ta rett på skinnet, så tenker jeg, haha, nei. Du skal jo selvfølgelig myke ut, du er jo ikke dyr heller. Ikke minst, så hvis du skal ha rød leppestift, så må du selvfølgelig ta på rød neglelakk. Det er en essensiell ting. Det er så hvite tennene mine ser ut når jeg har rød leppestift. Det var min sminkevideo, hvordan ser bra ut på festival. Gjerne på øyefestivalet, for da har alle rød leppestift. Jeg skulle ønske jeg var blond, og jeg skulle ønske jeg var så langt, fint og litt slitt hår med gummisøvler og en lang regnjakke, for da hadde jeg passet rett inn på festivalene. Så jenter, pass dere, for her kommer Lasse. Ikke sant, da ser du det som er ulempen ved å ha rødlyser, at det kommer på tennene.